Midt på Karl Johan i Palais-senteret ligger Adam og Eva. I 40 år har vi stått for noe helt spesielt i norsk frisørbransje, og har vunnet pris for årets frisør. Vi er opptatt av kreativitet og innovasjon, uten at det går på bekostning av din personlige stil. Vi utfører alle frisørtjenester som klipp, farge, extension og styling. I salongen har vi stort sortiment kvalitetsprodukter som gjør håret sunt, friskt og skinnende. Vi hjelper deg med å finne et produkt tilpasset din hårtype. Adam og Eva, vi gjør dagens mote helt deg.